Jeg heter Jens Larshaugen. Jeg driver som gårdbruker. Bor på Hundorp i Sør-Fron kommune i Gudbrandsdalen. Jeg driver hovedsakelig med grasproduksjon og noe brøting på vinterstid. Og så gikk jeg på den smarte løsningen da, nå i fjor høst, i november, at jeg kjøpte min ny traktor. Jeg kjøpte min New Holland T680, som vi ser her, med en Pronar-plog på. Og så har jeg en Dun V-fres bak, som jeg bruker i brøtinga. Brøtinga den foregår variert i et boligfelt og bygdavei rundt i kommunen her. Traktoren er passe stor for mitt bruk. Det er en sekser, og sekseren er tradisjonelt noe større enn fireren. De har hatt fire nå før, men denne traktormodellen her henger akkurat like store utvendige mål på sekseren som på fireren. Og det må jeg si var noe til årsaken til at jeg valgte sekseren nå. For det er jo en sekssylindra traktor. Du får jo litt grann mer boost, og du får litt grann mer, den er litt bedre å kjøre med, ikke minst når du kjører nedforbakke. Bremser mye bedre på motoren, eller en firer her. Den førre traktoren jeg hadde, det var en Maxxum CVX. Og da ble det egentlig betatt til den automatiske giringen, for å si det slik, at du kjører bare med pedalen. Og enkel å betjene, enkel å bruke. En svært enkel traktor å bruke og kjøre. Og behagelig, smidig og behagelig, gode bevegelser, ikke noe slik rykk og napp, og det er gode bevegelser egentlig. Så det er jeg godt fornøyd med, og det var egentlig etter at jeg hadde den CVX-en at jeg bestemte meg for at jeg mistet traktoren. Hvis jeg skulle ha noen ny traktor, så skulle jeg jo ha det automat. Så på plogen så har jeg koblet plogen på joysticken. Med brytere på joysticken, slik at de styrer skjæret med joysticken. Hvor slags vinkel vi vil ha på skjæret, om vi vil ha en Y-forma, om vi vil ha en V-forma. Om vi vil ha skjær på høyre og venstre, akkurat som vi vil da på joysticken, og opp og ned da på joysticken. Du bare senke plogen eller skjæret, for å si det slik. Så setter du hydraulikken i flyt. Og da er plogen slik med i ramme, så plogen går opp og ned, flyt fint opp og ned. Hvis vi går inn her nå, så ser vi ramma som da selve plogen henger i. Så ser vi at her er det en sleide, slik at plogen flytter seg oppover og nedover, uavhengig til høgda på selve ramma. Slik at når det er ojemt underlag, så går plogen opp og ned, uavhengig til ramma. Og så samtidig som det er litt god klaring i selve plogopphenget og ramma her, slik at den beveger seg jo sidelengs slik. Og så prater jeg litt i sted om at med fjørbelastet slitestålet her, det er fire seksjoner på stålet her. Slik at hvis du møter hindring her på plogen, så vil dette her vike bakover, uavhengig av de andre. Så det at du slipper å være så redd for å kjøre på hindringen i veibanen. Der det er mindre stål, det fungerer her tiden. Kastet er overraskende bra egentlig, det er det. Vi lå hastighet, ja. Du øver ikke opp i en 30-35 kilometer, nei, en kastet bra ved en 20-25 kilometer. Så det er veldig bra. Thank you.